Ja vel. Dag tre. Klokka er straks seks. Det ble hotell på oss i går. Men vi fikk ikke komme oss i seng før klokka var halv ett. Så det blir lange dager. Vi skal se om vi kan finne vanlig her og få litt frokost. Vi fikk ikke sett hvordan det ser ut her også. I går natt så var det mørkt her. Det regner det også. Jammen. Ah, det står Vestland her. Så flott. Så må det andre skjeve tårnet i Pisa. Eller i Tyskland, kanskje. Ja, men da begynner vi å bli. Glemte å lade utstyret i går. Kommunikasjon. Og batteri til videoen. Heldigvis hadde jeg en passe uttak her, da, så da går det vel. Eller på turen. Spent på hvor det går min her, da, om den her tåler vannet. Nå kortslutter hele greia. Det er en flue her. Hva skal vi si om dette her da, Sven? Vi har kommet til en plass vi ikke husker navnet på, men litt sør for Hoft. Ja, nesten skjevt tårnet Pisa borte der også. Ja, vi har sett det tårnet her mest forferdelig skjevt. Nesten sett under at det står. Hva ser dere da? Morsomt. Ja, det er en fin plass, da. Ja, flott hotell. Residens. Vi så jo ingenting i går, det var jo helt mørkt her. Vi kom hit klokka 12 omtrent. Bad Frankenhaus. Det heter det. Forstår det? Ja. Residens Hotel Bad Frankenhaus. Ja. Ja. Nei, da satser vi på å sette på Landsberg i kveld. Ja. Det var råflaks før skipet stenger, men det var en liten sjans. Ja, det tror jeg vi... Så vi hiver oss på. Da har vi fått karthjelp av en tysker. Og han mente vi var rundt her en plass. Vi har nå kjørt ifra Halle bort hit. Og skal ned. Der, Landsberg. Og så videre til Garmisch Parkenkirchen. Innsbruck og over. Det ser ikke så håpløst ut lenger. Ja. Ser ikke så håpløst ut. Ser ganske bra ut. Det blir varmt. Ja, varmt blir det. Vi får sale på.
nøkkelen her, ja, som gjorde den karen. Så vet du, nå får den. De kaller for den siste olje, jeg håper ikke det er det da. Men i alle fall er det derfor olje. Da har jeg dags å fylle på. Ja, nå var det slut. Ja, ja det gikk ut igjen. Ja. Ah, vi har sikkert hatt andre mann nede i hatt nede der. Ja. Jeg ser du har reparasjonsgreier. Ja. Det går inte att repa ett däck. Nej, det är inte sikkert. Alltså en slang. Å nej! Den spricker på grund av värmen. Det blir för varmt. Det går bra så länge det är kallt. På cykel och moped går det jättebra, men inte när man är på motorcykel. Jag har provat så många gånger. Ja, okay. Nej, jag såg detta tillfälligtvis när jag höll på att packa, så hade jag tejpat på. Men här har du en extra stämpelring. Ja. Och så har du bakom här har du packning till cylindern. Ja. Ja, du har gjort att tejpa fast. Sven är inte någon liten tosk. Den minsta tosken. Så här har vi stämpel. Så där ja. Den här att vi kan tränga. Det hoppas vi släpper då. Och så en slange också. Ja. Ja, den då är vi berga en stund. Så det säger ju. Da har vi 2 timer og 77 minutter igjen til delmål nummer 2. Som da er Landsberg. Ja, 1,5 timer igjen. Det er så varmt her at vi må bare stå i Nikkelsen. Vi er helt gjennombløtt, alle mann. Graf Zeppelins drafte, ja. Nei, ja. Kjempebra, da. Ingen som vet hvor vi er hen. Nei. Da ser den opp telefonen, tar det etterpå. Da har vi endelig funnet ut hvor vi er igjen. Vi er i Weissenburg. Og da er ikke lange biten igjen. Knapp 1,5 time.
Men Nürnberg rotet oss inn i motorveien da. Ja, det var en annen plass. Det skjedde et eller annet her. Rett. Skjedde du hvor varmt det var inne i motorveien der? Det var den store veggen på siden. Og med sånn grøte... Ja. Ja. Skjedde du på temperaturen gikk opp 10 grader. Hvor har vi kjørt det fra? Vi startet i morges. Oppi Halle, var det? Ikke Halle, ja. Litt sør om Halle? Nei. Jo, mener vi var litt sør om Halle en plass, eller? Og så har vi kjørt helt ned til Weissenburg, hvor det nå ble av denne. Her har vi den der. Og så skal vi ned dit. Dagger, dette her ser bra ut. Og så er vi straks nede i Innsbruck og Garmisch Parfenkirchen. Hva var vi nå? Jo, vi skal... Der var vi kjørt fra Falkenstein. Det er der vi er. Det var vi. Ah, nord for Halle, ikke sør. Ok. Der var vi, ja. Der var vi. Og nå vinner vi. Vi kjørt jævla langt, ja. Der. Ja, men det er godt effektivt, ja. Så vi kunne vært innom Praha og... ja. Ja, vi er i rett land. Ja. Dit. Nei, 15 centimeter. 18 centimeter. 15 centimeter igjen. Se en, Sven. 18. 18, ja. Ok, da. Han vil alltid legge på det sånn. Greit. Ja, da var vi her. Sitt skutershopp i Landsberg. Nesten ikke til å tro, Sven. Ja, det er faktisk. Ai, ai, ai. Nesten som å gå inn i kirka. Kanskje måtte gjøre det å skikke hjem oss. Første middag på turen. Da vi, ja, som en Sven sier, kveldens, altså turens, første ordentlige middag. Da det noe, ikke bare middag, men mat. Det noe kjøtt med noe potet på. Rumpsteak, hva har jeg kalt det? Ja, det blir noe som kalles for ser godt etter hvert. Vi gleder oss. Champagnesaus. Dere kan bare se og være misunnelige, dere får ikke se resten. Slipper vel? Yes, we did. This is for? This is for Japan. Yeah. This is for Thailand. Thailand. And this is for South Korea. Ah, excellent.